Altså, når jeg bygger, så handler det jo mest om på en måte, de konstruksjonsmulighetene som ligger i materialet. Så alt er liksom like verdifullt så lenge det kan brukes. Og jeg kommer jo fra en designtradisjon, som jeg bruker å snakke om som en samisk designtradisjon, der man improviserer veldig mye, og man lager de tingene man trenger. Men hvis det liksom er en ren improvisasjon, her må jeg fikse det her, så er det jo bare, ok, hva her, jeg har noen pinner, jeg har litt presenninger, litt TU, ok, nå fikser vi det her. Og da er det jo også ofte sånn at hvis man har et problem som man skal fikse, og man vet ikke helt hvordan man skal fikse det, så finnes det veldig mye liksom innspill i materialene. Ok, ja, men den her greina hadde jo en kløft, og da kan jeg legge den der. Ja, men da løser det seg. Og det er litt på en måte den der materiallogikken jeg også prøver å liksom være inni når jeg bygger mine ting. Jeg setter veldig, veldig stor pris på den der evnen til å improvisere, som kommer fra tradisjonen.